Men jeg synes det er viktig å huske på det. At når det gjelder selvutvikling, når det gjelder forandring, når det gjelder livets problemer, så bør vi vite at et problem har mange sider, og et problem kan avhjelpes fra mange forskjellige innfallsvinkler. Og spesielt når det kommer til psykiske utfordringer, så er det mye man egentlig kan gjøre på egen hånd. Og det er mange forståelser av det samme problemet. Og det betyr ikke at noen forståelser er feil og noen er riktige, det betyr kanskje at alle er riktige. Og det betyr også at vi kanskje bør intervenere på flere områder samtidig for å avhjelpe de utfordringene vi opplever i hverdagen. Så det jeg har bak meg her, det er det jeg kaller et slags kart over psyken. Øverst til høyre så er det den objektive biten. Målet med det kartet er å dele inn mennesket i fire fasetter for å se hele mennesket, og ikke bare se litt av mennesket. Selv om en inndeling høres ut som vi på en måte reduserer noe, så er det for å illustrere forskjellige innfallsvinkler til forståelsen av mennesket. Så øverst til høyre så er det den objektive delen av oss, den biologiske delen av oss. Jeg har en hjerne som veier så og så mye, eller en kilo eller noe sånt, den har masse nervebaner, og jeg har en kropp som veier så og så mye, så og så høy, og der oppe så er det bildet av Francis Crick, og han er kjent for den forbløffende hypotesen som sier at you're nothing but a pack of neurons. Og det utsagnet, altså du er ingenting annet enn en masse nevroner, er et slags, det vil man si, et mer eller mindre sånn positivistisk eller naturvitenskapelig reduksjonistisk uttrykk som sier at vi er ikke noe mer enn biologi. Vi er bare en komplisert masse av biologi som og det at vi tror at vi er noe spesielt, det at vi tror at vi er plassert her i skaperverket på en helt spesiell i en helt spesiell posisjon, at vi har en ånd, at vi kan elske, at det er noe subjektivt, at vi er kreative, at dette er noe mer enn bare fysikk. Det er en illusjon, sier han. Så at du tror du er noe spesielt, det er du ikke. Du er bare årsak og virkning i et veldig komplekst nettverk som er så komplekst at du får en illusjon av at det er noe helt spesielt her. Det er det mange som protesterer på. Så på venstresiden så har vi den subjektive biten av mennesket. Der er man ikke så opptatt av hvor tung hjernen er og hvor mange synaptiske forbindelser det er inni den hjernen, men man er opptatt av hvordan oppleves det å ha denne hjernen, hvordan oppleves det å ha min hjerne som veier så og så mye. Det er det ingen av dere som vet, for at dere sitter ikke her. Så, og det kalles det fremmed psykiske problem. Vi kan aldri vite akkurat hvordan det er å være et annet menneske, men vi har språk og vi har mange relasjonelle strategier på å prøve å leve oss inn i andre. Men dypest sett kan ingen egentlig vite hvordan det oppleves å være meg, bortsett fra meg. Og jeg kan prøve å rapportere det med språk, men dere vil aldri få en helt eksakt opplevelse av det. Der er det bildet av Edmund Husserl. Han er opptatt av menneskets opplevelsesverden, og det er på en måte den psykologiske leiren. Den biologiske leiren, øverst til høyre, den medisinske leiren, vil angrepe for eksempel et problem som depresjon, kanskje med medisiner. Der vil man, en mer sånn psykiatrisk identitetsteori nærmest, vil jo si at hvis du har, det er ikke så mange som tror akkurat det, da, men grovt sett så kan man forstå depresjon som en nevrokjemisk ubalanse i hjernen, og det kan vi justere med medisiner. Så har du vondt i livet, er du nedfor, så kan det være fordi at det er en ubalanse her, den ubalansen den justerer vi med medikamenter, og så vil problemet løse seg. Det er den medisinske modellen, men de fleste tror ikke bare på den. Men det er kanskje alt for mange som går til fastlegen sin og ikke får noe annet enn medisiner. Så at det er kun den biologiske biten man intervenerer på.
psykologen, og der er det ofte legen er på en måte vokst opp, oppfostret i den kvadranten, den biologiske, den medisinske, den kroppslige, der legen kan mye om det. Og det er masse å hente der. Men hvis du er så steil i den kvadranten at du nekter å tro at mennesket er noe mer enn bare biologi, så kan det være at du tror, i hvert fall så vil du kanskje fornærme en god del mennesker. Og vi kanskje heller ikke gir den behandlingen som er best. Så hvis den samme deprimerte pasienten hadde kommet til meg med nevrokjemisk ubalanse inn i huset sitt, så hadde ikke jeg forstått så mye av den nevrokjemiske ubalansen, og jeg hadde ikke hatt noen medisiner til rådighet heller. Så det jeg måtte bruke var jo språk, så jeg måtte være opptatt av hvordan oppleves det å være deg. Hva slags ideer har du om deg selv? Hvor kommer de ideene fra? På meg så virker det som om du går rundt med en tanke om at du er mislykka, at du er dårligere enn andre. Noe som gjør at du hele tiden spenner deg, og hele tiden trekker deg unna situasjoner som kunne ført deg videre i livet. Det ser ut som du har en måte å forstå deg selv på, som møter verden med underdanighet og frykt. Og det tror jeg vi er nødt til å se på. Vi er nødt til å se på om du er dårligere enn andre, eller om dette er en idé du har fått installert andre mennesker som har fortalt deg at du er dårligere. Og hvis det er sånn, som er psykologiens teori om at det er, så kan vi endre litt på den programvaren kanskje, og så kan vi kanskje endre litt på opplevelsen av å være deg, noe som gjør deg litt sterkere. Og hvis du føler deg litt sterkere, så tror vi at den nevrokjemien inn i hodet ditt vil også forandre seg. Og det gjør den jo. Så man kan med tanker og språk og ideer forandre sin egen biologi på sett og vis. Og det er jo litt av psykologiens oppdagelse, det revolusjonerende psykologi, er at du kan forandre livet ditt ved å forandre måten å tenke på, sånn grovt sett da. Men du kan også forandre biologien din ved å forandre måten å tenke på. Så da vil jo psykologene, eller det er også psykiateren, ikke sant, eller psykiatrien, som heller til denne mer subjektive, eller det opptatt av det subjektive mennesket, vil tenke at vi kan forandre mye i din biologi ved å forandre måten du ser deg selv på. Så da har man to forskjellige innfallsvinkler til depresjon. Man har medisiner, og man har en måte å være, i stedet for å bare fange av depresjonen, begynne å se på depresjonen. Hva er det som rører seg av tanker og følelser her inne, som fører til at jeg hele tiden er mismodig? Og kritikken av den biologiske biten, altså hvis du bare går til en fastlege eller på internett for en saks skyld, bare kjøper medisiner for depresjon for eksempel, så kan det være at du får det litt bedre, for det kan være det endrer nevrokjemien i hodet vårt, sånn at opplevelsen av å være deg blir litt bedre. Men hvis psykologien har noe rett, eller hvis depresjonen din er litt dypere, så kan det være at du har en god del tankegods der som likevel vil være der, og medisinene vil ikke nødvendigvis forandre tankegodset ditt. Så hvis du slutter på medisinen, så er det ganske sannsynlig at det kanskje kommer tilbake igjen, og den samme måten, samme mønstre du tenker på vil føre deg inn i en grøft igjen. Så kombinasjonen av medisiner kanskje for å heve seg litt, men samtidig bruke anledningen til å begynne å se på disse mønstrene som drar deg i forskjellige steder i livet, vil jo være det man anbefaler, selvfølgelig. Så der oppe har vi mennesket i entall. Vi har det subjektive, opplevelsen av å være meg, og den objektive, fysiske delen av å være meg. Men mennesket er aldri mennesket i isolat, eller vi er sosiale vesener. Så vi blir mennesker i andres øyne. Så denne programvaren som vi er opptatt av oppe i den psykologiske leiren, den subjektive leiren, den er jo gjerne installert av de omgivelsene som vi er vokst opp i, og som vi ferdes i. Så det er jo i andres øyne jeg vet hvem jeg er, og spesielt barn har jo ikke noe peiling på hva de føler og hva de tenker, for dette får et språk, så de leser om seg selv i andre menneskers ansikter.
Og hvis disse menneskene vennlige og til stede og har overskudd, så vil de kanskje lese barnet på en ganske korrekt måte, og barnet vil føle en slags helhet i seg selv, en god forståelse for hvem jeg er og hvordan disse følelsene fungerer, og hvordan jeg skal bruke de for å orientere meg i livet mitt. Hvis du har oppvekstvilkår hvor du blir mobba, eller blir utestengt, eller har foreldre som drikker, eller ikke er til stede, og så videre, så er det mindre sannsynlig at du får alle de tilbakemeldingene du trenger for å forstå deg selv. Og da kan det være at masse følelser bare er på en måte i deg, uten at det har blitt bekreftet eller sett, og disse følelsene kan bli til symptomer senere i livet. Så det mellommenneskelige, det intersubjektive, er også en ekstremt viktig del av det å være mennesker. Måten vi omgås andre på er kjempeviktig. Og hvis vi har en erfaring på at vi hele tiden er litt dårligere enn andre, eller at vi har hatt foreldre som har hatt behov for å vinne over barnet sitt, for selv å føle seg litt bedre, det finnes, så kan barnet på en måte installere et operativsystem som sier at jeg er litt dårligere enn andre mennesker, jeg er ikke så flink til ting. Så når de møter nye relasjoner, nye mennesker, så vil de møte det med denne innstillingen, og så vil de alltid legge seg litt under, og så vil de gi andre ansvaret. Så vil de søkes mot mennesker som da tar ansvar, hvor de selv kan fritas for ansvar, og så får de en følelse av at de ikke mestrer livet, og så kommer angst, depresjon, utrygghet. Der er det, det ser ut som om det er sånn at vi har en tendens til å ta med oss de erfaringene vi har fra tidligere relasjoner med oss, for at det danner på en måte utgangspunkt for hvem vi tror vi er. Men det er alltid en feiltagelse, den vi tror vi er, den er vi i hvert fall ikke. Så det må man huske på. Men vi kan leve det, og vi kan være det, og vi kan møte livet med ideer om oss selv som aldri tar oss i mål, eller som aldri på en måte sørger for at vi klarer å realisere oss på den måten vi kanskje har potensialet til. Så min jobb er jo å være i gruppeterapi, og da er jo det mellommenneskelige vi ser på. Vi ser på hvordan vi relaterer oss til hverandre. Så det er da det subjektive, det som ikke kan måles og veies, men det som foregår i underteksten mellom oss. Hva skjer i relasjon, hva skjer i et vi? Det er et jeg og et annet jeg som møtes i et vi, og hva slags dynamikker oppstår der sånn, det er denne kvadranten nederst til venstre. Og hvis du kommer inn i psykisk helsevern, så kan det være at den kvadranten har ganske store problemer. Særlig hvis du sliter med depresjon eller angst eller noe, så har veldig mange tendens til å isolere seg. Og når du isolerer seg, så blir de ikke avstemt i forhold til andre mennesker. Så noen sier at en depresjon, den vokser i isolasjon. Destruktive ideer vi har om verden og oss selv, de får blomstre hvis de ikke blir avstemt i forhold til andre, eller i forhold til gode relasjoner og andre mennesker. Så en tendens hos mennesker som er deprimerte og har angst og så videre, er jo at de unngår å møtes så mange av venner og så videre. De mister nettverk, de blir ganske isolerte, og på den måten så får de et stort hull i denne kvadranten nederste venstre som handler om det mellommenneskelige. Så det er helt sentralt å ha et nettverk på en måte rundt oss som vi kan bekrefte og justere oss i forhold til, og samtidig så vil det være helt avgjørende, for biologisk sett så er vi flokkdyr. Så det å bli utestengt eller det å føle seg utestengt eller ha et lite nettverk, det vil stikke ganske dypt i oss, for egentlig så er vi avhengig av flokken for å overleve. Det er sånn mennesker har overlevd fra gammelt av, så det ligger dypt i oss at vi må være medlem av et fellesskap for å overleve. Når vi da isolerer oss eller merker at vi mister venner eller har lite nettverk, så vil det kanskje generere en ganske dyp og inderlig, nesten en dødsangstaktig, veldig eksistensielt, det å være ensom. Så det er ikke bare sånn, litt kjipt, jeg har ikke noen venner, jeg må gå på sukker.no og skaffe meg noen. Det stikker dypere i oss. Før i tiden så var jo eksil var den strengeste straffen du kunne få, eller du ble lyst i bann. Det var nesten egentlig en dødsstraff. Du blir bare utestengt fra fellesskapet.
blir man jo forsovet i dag hvis man havner i fengsel. Det ikke så lett å komme ut av det igjen. Eller komme tilbake til samfunnet og bli inkludert på en grei måte. Det en utfordring for, for mange. Ok, så det den kvadranten er det. Og så er det nederst til høyre. Så er det dette, der det bildet av Karl Marx. Det er menneske som borger i et samfunn. For det også en viktig del av det å være menneske. Vi må ha andre mennesker rundt oss. Det vi har en opplevelse av verden, vi har et operativsystem som forteller oss hvem vi er, og vi har en datamaskin som kan ha en mer eller mindre balansert neurobiologi. Men alt dette her, det vil også på en måte, vi bor i et organisatorisk system, et land. Vi har masse institusjoner rundt oss, som også er en viktig del av livet vårt. Så nederst til høyre da, altså det er jo menneske, det nederste her er menneske i flertall, og dette venstre er menneske, det subjektive, eller det intersubjektive der nede, og til høyre da, så blir det det objektive, og da nederst til høyre blir det interobjektive. Det vet jeg ikke om er et ord som egentlig eksisterer, men det handler om den objektive flertallsdelen av mennesket, og det er på en måte helsevesenet vårt, det er regjeringen, som nå er blå-blå, dessverre. Får ikke håpe det var så lenge. Og så er det for eksempel NAV. Og NAV er jo denne helse, eller hva skal jeg si, denne velferdsroboten som har noe rusk i systemet sitt, som gjør at mange mennesker har problemer med å ha en god relasjon til NAV, og et problem blant annet er at de skifter saksbehandlere hele tiden, så NAV blir ikke et sted hvor du har et menneske du kan forholde til, fortrolig til om din situasjon og dine utfordringer, men det blir ofte et system uten ansikt som bestemmer over om du skal få penger eller ikke. Og det er også en ganske sentralt del av det. Og egentlig så er det sånn at nå er tryggheten vår ikke knyttet opp til storfamilien lenger, den er knyttet opp til det å ha en inntekt. Det er der vi er, det er det som er avgjørende for oss. Vi har nesten skiftet denne tryggheten fra fellesskapet til økonomisk sikkerhet. Og når da din økonomiske sikkerhet hviler i hendene på et system som allerede har en del svikt og som ikke har noe ansikt, så blir du ganske liten. Og da kommer denne dødsangsten inn i bildet igjen. Så for noen så er det å være menneske betyr også at vi har masse ting rundt oss som er med på å påvirke oss og skape vår hverdag. Og for meg så virker det jo eller, sånn i forhold til helsevesenet da, og her jeg prøver å hjelpe folk som sliter med angst og depresjon og andre problemer. Og så virker det som om NAV driver og genererer disse problemene i folk. Så det er en veldig god sånn forretningsidé at NAV skaper angst, og jeg helbreder angst. Så der har vi funnet ut en variant som funker bra. Ingen av oss blir arbeidsløse med det første. Men det er for det, når det er store svikt nederst til høyre der, så vil det påvirke alle de andre kvadrantene. Så får du ikke penger. Så vil ikke det være sånn unaturlig at du har en litt nedslående opplevelse av tilværelsen der og da. Ikke gi deg diagnosen deprimert fordi at du er fattig på en måte, og du får ikke de pengene du har krav på. Da er du redd, da, og det er helt, helt normalt. Så problemer, poenget er at det er problemer i en av disse kvadrantene vil ofte dra med seg alle de andre kvadrantene. Og hvis man da setter dette inn i et sånn psykisk helseperspektiv, så synes jeg det er viktig å vite at det er i hvert fall fire kvadranter. Dette er en slags oppdeling som man har fra type Habermas eller Ken Wilber. Men det stikker også helt tilbake til Platon og så videre. Det er disse fasettene ved det å være menneske er helt sentrale. Så hvis man da skal merker at livet er utfordrende, at man har problemer på et eller annet område, så er det litt fåfengt å lete etter en løsning på det problemet. Man må sjekke ut, man må legge problemet opp på disse kvadrantene, så man ser hvilke faktorer påvirker dette, og hva kan jeg gjøre for å lette i forskjellige kvadranter. Og i dette rommet her, sånn, som vi sitter nå, der er jo inntaksteamet, og her kommer det av og til søknader.
Og de søknadene kommer ofte fra fastlegen med mennesker som har utfordringer de ønsker hjelp med i vårt system. Og for å illustrere den her så pleier jeg å bruke dette fibromyalgi-eksempelet, fordi at det en av disse 7 psykosomatiske sykdommene, hvor personen, en dame, 42, store smerter i kroppen, vært hos fastlegen sin mange ganger. Fastlegen finner ingenting på røntgenbilder eller blodprøver, og da vi oppe i den fysiske kvadranten, øverst til høyre, den objektive kvadranten. Smertene dine synes ikke, og når smertene dine ikke synes, så må de være av en ikke synlig metafysisk karakter, altså en psykisk opprinnelse til en fysisk smerte. Så dermed så er det ikke denne medisinske kvadranten har ikke så mye å tilby nødvendigvis, den kan ha det, men ofte så vil denne typen diffuse smertetilstander, som nå en av de største, jeg leste en sånn rapport fra NAV, det var 1 av 4 er nå sykemeldt for diffuse plager. Det er ikke nødvendigvis diffuse smertetilstander, men diffuse plager, som altså ikke kan redegjøres for rent sånn medisinsk da. Og da handler de ofte her sånn. Og da er det jo sånn at det er jo ingen som jeg vet om her på Solvang som eksperter på fibromyalgi, så denne søknaden blir på en måte lagt til en behandler som har kapasitet til å ta imot dette mennesket. Og da er de behandlerne her, vi er tverrfaglige, så vi er på en måte vokst opp i hver vår kvadrant som regel. Vi har vårt ankerfeste sterkere i noen av disse kvadrantene enn i andre. Så når jeg psykolog, så er jo ikke jeg så veldig flink på hverken medisiner eller neurobiologi, eller biologi for den saks skyld. Jeg er sånn halvhypokonder selv, så jeg er på litt uavklart forhold til kroppen egentlig. Så den kvadranten er ikke min favoritt. Så når jeg da får dette, hvis det er jeg som har kapasitet, og det er jeg som får fibromyalgi-pasienten i behandling, så vil jeg møte dette mennesket, og så vil min hypotese svirre rundt en form for psykologisk teori om dette mennesket. Så jeg vil møte det, jeg vil snakke med det, og så vil jeg kjenne, på en måte føle meg litt fram og finne ut av, hvordan er det med din selvfølelse? Hva tror du om deg selv? Hvordan er relasjonene dine? Og så videre. Og jeg vil sannsynligvis jobbe meg fram til en eller annen idé om at du har vondt i kroppen fordi du ser verden med noen briller som forvrenger din virkelighetsoppfattelse. Og da ikke sånn forvrenger, men rett og slett at du for eksempel møter verden med en idé om at du er dårligere enn andre. Eller du møter verden med masse erfaringer på at folk har vært ute etter å ta deg, eller jukse, eller lure deg, så du møter verden med skepsis og en vegg av mistillit, og denne veggen av mistillit, den gjør at du hele tiden går på en alarmberedskap, du forventer at folk skal ta deg, lure deg, så du er hele tiden på vakt, og når du hele tiden er på vakt, så blir du sliten i hele systemet, og det fører til smertene dine. Så du må lære deg, eller du må ta sats og våge å ha tillit til noen mennesker, sånn at du kan slippe denne alarmberedskapen din, hvis ikke så får du ikke vekk disse smertene. Så det kan være min idé om hvorfor dette mennesket har vondt i kroppen. Og da må vi jobbe med operativsystemet, vi må se hvorfor tror du at alle mennesker er ute til å lure deg, hvem er det som har lurt deg så inderlig, hvem er det som har sviktet og tråkket på deg så inderlig at dette har blitt en så altomfattende skepsis til alle andre mennesker. Eller noen har det bare på noen, noen har opplevd at menn er bedritende, det er det jo av og til, så, og vil da mistenke at alle menn er ute etter å ta meg, eller damer, eller bestemte menn med bart, for eksempel. Ikke sant? Noen har det veldig spesifikt, og noen har det mer generelt på hele verden, er farlig. Så da er det psykoterapi, da må vi gå inn i operativsystemet. Vi må i stedet for å følge disse ideene og tro på dem, så må vi begynne å se på hvordan disse ideene har oppstått, og hvordan de genererer forskjellige følelser, og hvordan de håndterer disse følelsene. Svært kapittel, tar lang tid, flere år i psykoterapi. Ikke nødvendigvis, det kan gå fortere, men det kan ta også lang tid å endre og reinstallere på en måte programvare i huet vårt. Det er ikke alltid gjort. Og jeg gjør jo det i gruppeterapi, det er der vi prøver å korrigere disse oppfattelsene man har av seg selv som ikke fører frem.
Men la oss si da at det, så sånn er det med denne smertepasienten når den kommer til meg. Hvis den ikke kommer til meg, så kommer den kanskje til, til en kollega som er lege. Og legen ser jo kroppen mye mer enn meg. Jeg skjønte at hun hadde vondt i kroppen, men jeg var mest opptatt av det psykologiske i forhold til denne smerten. Jeg hadde ikke så mye å bidra med rent sånn fysisk på smertefronten. Men en lege har kanskje mer innsikt i den biten av det. Og da kan det være at en lege hadde hatt noen medisiner, noen smertestillende, eller tenker at en fysisk smerte trenger en fysisk intervensjon. Og kanskje at den henviser til en psykomotorisk fysioterapi, som jeg tror også er en god ting. Du har vondt i kroppen, og du får en form for fysioterapi som tar hensyn til både det psykiske og det fysiske på en gang, på sett og vis. Så da kan det være at denne pasienten da får 2 timer hos legen, som konkluderer med dette, og viderehenviser til fysioterapi. Så da er det 2 år i psykoterapi hos meg, eller 2 timer hos legen. Og det er den samme søknaden i det samme rommet til 2 helt forskjellige behandlere som har forskjellige briller på seg, som ser verden fra forskjellige ståsteder, fordi de har en utdannelse som har vektet det ene kvadranten mer enn den andre. Så kritiseres psykisk helsevern for at det er et tilfeldig behandlingstilbud. Og det tror jeg på sett og vis at det er. Men jeg tror ikke folk gjør noe galt. Jeg tror bare at de fokuserer ofte, har en tendens til å fokusere på den kvadranten de kan mest om. Og det må de jo nødvendigvis. Fordi de kan. Jeg kan ikke begynne å fokusere på medisiner og nevro. Det hadde blitt ganske gærent. Så sånn er det med det. Men neste scenario er at denne pasienten ikke kommer til meg som er psykolog eller til legen, men kommer til sosionomen. Og sosionomen kan systemene, sosionomen forstår NAV. Nå tror jeg ikke dagens sosionomer forstår NAV, for NAV forstår ikke seg selv, så der må det være. Men sosionomer er flinke på det administrative sidene ved livet, ikke sant? Og da kan det være at den samme smertepasienten kommer inn til sosionomen, som sier at som da begynner å fokusere litt på hvordan er økonomien din, for eksempel. Og så viser det at denne pasienten har ikke betalt regninger på 2 år, og det er kjempestress. Så vil intervensjonen nå være at jeg hjelper deg med de administrative sidene. Jeg ringer til banken, vi lager en nedbetalingsplan, vi får orden på livet ditt, rent sånn økonomisk sett. Og den intervensjonen kan avhjelpe så mye at smerten kanskje også forsvinner litt. Kanskje ikke helt, men litt. Så da har du en tredje innfallsvinkel til det samme problemet. Utgangspunktet er diffuse smerter i kroppen. Hos meg får du 3 år i psykoterapi, hos legen får du viderehenvisning, og hos sosionomen så får du nedbetalingsplan. Og alle disse innfallsvinklene tror jeg er riktige. Jeg tror alle gjør riktige ting, og jeg tror alle avhjelper problemet hver på sin måte. Men jeg tror ikke det blir fullstendig avhjulpet, med mindre man gjør alt da, på en gang. Og det tilstreber man jo. Det er det målet i psykisk helsevern er. Det er å ha tverrfaglige behandlingsplaner, sånn at vi kan møte et problem fra mange forskjellige innfallsvinkler samtidig. Og det er dette systemet, men det samme ansvaret har vi i vårt eget liv da. Når vi har et problem, så må vi tenke gjennom de forskjellige kvadrantene. Hvis det kommer en kamerat til meg og sier han har det helt forferdelig, og så viser det at han har ikke noe sted å bo, eller han har ikke noe mat, så det hjelper ikke at jeg sier at jeg har sett deg, skal jeg snakke med deg. Da må du få en brødskive, og så må du få overnatt noen dager, og så må vi hjelpe, eventuelt prøve å finne et sted å bo. Så når du kommer inn i dette systemet, for eksempel uten tak over hodet, og du har ikke spist på en stund, fordi du kanskje har et rusproblem, og da har de ofte problemer med det administrative sidene ved livet, så nytter det ikke å sitte og snakke om hvor kjipt det er å ikke ha et sted å bo. Alle vet, du trenger ikke være psykolog og skjønner at det er kjipt. Og det er et problem, og da må man gripe fatt der først, altså den kvadranten som er nederst til høyre, så da har ikke jeg så mye å bidra med. Jeg kan sitte og snakke om opplevelsen av ikke ha noe sted å bo, men det tror jeg ikke har noen hensikt. Det er spill av tid.
vi kan snakke om hvorfor hva rusmisbruk har gjort med opplevelsen av å være deg når du har fått deg et sted å bo, du er avruset og ting mer på stell, så kan vi kanskje begynne å snakke om disse opplevelser og subjektive aspektene, men en ting av gangen på sett og vis. Samme er det når jeg sitter, at jeg kan ofte ha mennesker i terapi som rent sånn kognitivt sett ikke kapable til å ta imot den typen terapi som jeg driver, så, som hadde trengt helt andre tiltak. Og det fordi at jeg kanskje ikke nok oppmerksom på den objektive biten av hjernen. Hvor abstrakt kan du tenke? Forstår du hva jeg sier? Jeg har sittet i terapi i halvt år, men pasienten sier at ja, problemet er at jeg skjønner ingenting av hva du sier. Nei, det greit. Nå sitter jeg i et halvt år, jeg forstår ingenting av det. Så det man bør undersøke litt og være litt oppmerksom på alle kvadrantene samtidig. Da tenker jeg det mer sånn objektiv ting, også hva slags kognitive ressurser har man til rådighet i forhold til hva slags tiltak og terapi man kan ta imot.